De satte det opp samme år jeg kom. Fyre ved Tornehamn. Båtene behøvde lys, så de ikke gikk feil. Malmen skulle frem over Tornetresk, 7 mil sjø. Der vika var djup og farlig for åra sett. Det var norskan som bygde de båtene, åttring og fembøring mest. På vinteren gikk malmen på isen med slede og hest. Med slede og hest. De snakker som århundreskiftet var snart 100.